Dette meg, Johanne, 30 år og single. Det første søndag I advent, og hele familien samlet til middag hjemme hos mamma og pappa. Det noe nytt da, Johanne? Nytt? Ja, sånn på privaten, mener jeg. Jeg har en kollega på jobben, ja, som single. Jeg vil bare at du skal finne noen, så du ikke så ensom. Du har ikke sett 30. Jeg ikke så ensom. Jeg har fått meg kjæreste. Men fy faen! Du løy på din kjæreste. Ja. Da må du få deg kjæreste. På 24 dager. På 24 dager. Jeg skal hjelpe deg. Det piece of cake.